Men jeg tror vi kjører i gang med finalen, for han tar skikkelig tid. Gi en skikkelig applaus. Da har vi følgende finaler. Nummer 1, Tina Svenkerud på hotshot. 2, Camilla Ledborg på Solveig. Nummer 5, Marie-Helene Sande på Jasmin. Og nummer 7, Andrea Birging på Mulla. Da får vi se om starteren greier å få det opp på en noenlunde linje. Så vi får en rettferdig start. Og der gikk starten. Og det er av både. Og det er Solveig igjen som er en klar ledelse foran nummer 1 hotshot. Og så nå kom nummer 5 Jasmin opp på A. Ligger og gjennom ryggen på Solveig og venter på å sette inn støtet, mens nummer 1 hotshot henger litt grann etter som er nummer 2 Solveig foran nummer 5 Jasmin. 2 Solveig, 5 Jasmin over hinder der, perfekt stram på begge. Over hinder det siste, og inn i svingen er det igjen Solveig, men denne gangen har du ikke hele oppløpet. Nå må du ri, for du har Jasmin rett i ryggen. Men det er nummer 2 Solveig som vinner foran nummer 5 Jasmin. Deretter fikk du en hotshot, og så mistet faktisk Mulan-rytteren underveis, som gikk helt. Ja, vi får tro det gikk bra, men det er bare. Mulan, det er en